Jeg skal snakke litt om hva barn med biologene er opptatt av når det gjelder hengighet. Hengighet har vært... Det har vært eksplosjon av forskning på hengighetsprosesser fra neurobiologisk synspunkt. Og det har vært ikke bare fordi det er et veldig interessant tema, men også fordi legemiddelindustrien har vært veldig opptatt av å ikke komme med avhengighetsskapende stoffer på markedet. Så de har jo da på en måte bedt om å få testet sine nye medikamenter for avhengighet, og det er jo lettere sagt enn gjort. Så man har måttet liksom få seg en mening om hva som er sentrale prosesser i avhengighet for å kunne teste nye medikamenter for det. Så jeg skal trekke noen linjer på hva som jeg synes er mest interessant i dette feltet, hva som er morsomt, og så tror jeg egentlig veldig, veldig spennende. Det første man måtte spørre seg, det var jo hva som er et rusmiddel. Rusmidler kan være veldig mange ting. Det kan være lovlig handelsvare som lightergas, og det kan være også legemidler. Det kan være illegale narkotiske stoffer. Og det er ikke så veldig lett å få øye på hva som er felles for alle disse stoffene. Heller ikke når man ser på lista over de vanlige rusmidlene som vi har i vår del av verden, så ser man noe som veldig slående likheter. Heller ikke kjemisk, det er jo klart kjemiske grupper som går igjen, men det er veldig sprik både kjemiske strukturer og typer. Noen av tabletter, andre pulver, er veldig, veldig variert hvordan de ser ut, og hvordan de virker. Vanligvis så deler vi dem i stimulerende, dempende og psykodemende, altså alucinogene. Det er jo også det åpenbare virkningen av dem, og de er også veldig forskjellige. En stimulerende rusmiddel hvor du blir plutselig aktiv er veldig annerledes enn heroin hvor du blir da dempet og da forsløv. Så heller ikke der er så veldig lett å forstå, bortsett fra at det er noe som de kaller rus. Og det mener at alle rusmidlene gir, og hva er det? Det er jo ikke ofte man ser det definert. Alle disse stimulerende og dempende egenskaper, det går gjennom veldig mange signalsubstanser i hjernen, som også er veldig forskjellige. Det er veldig mange signalsubstanser i hjernen som er involvert, og som er forskjellige for de forskjellige rusmidlene. Så heller ikke der finner noe som veldig åpenbare likheter hva rusmidlene har til felles. Så hvis vi ser litt på det som vi da mener er jo felles, det vil si fenomenet er rus. Hva er det som er rus? Hvis vi splitter dette her, og så ser på rus, så er det jo da noen trekk som vi kan mene alltid er til stede ved forskjellige rusmidler, selv om de er forskjellige. Og det er en konsentrasjonsutvekkelse. Det er en endrette stemningsleie. Da håper vi spiller bedre, men ikke alltid. Forkommelses- og innlæringssvikt, kritikkløshet og svekket feilkontroll. Og svekket feilkontroll, det er på en måte det er en egenskap som gjør at når jeg prøver å ta og gjøre noe, når jeg bestemmer meg og løfter det glasset der, så har jeg noe i hjernen som passer på at det jeg gjør er i samsvar med det jeg har tenkt å gjøre. Det er liksom feilkontroll. Og dette er noe som svekkes ved alle som er for oss. Teorien er at det som man har en felles virkning, så har man en felles sted hvor dette virker på hjernen. Og hvor er det? Det vi har funnet er en felles virkning på hjernen, det er et sted som er det muskulariske området. Man har sett at alle rusmidler virker akkurat på det området. Og jeg skal se litt nærmere på det. Dette er jo noen veldig nye bilder, det er litt oklare, men jeg skal vise dere, det er jo veldig nytt, det er forskning. Nå har det blitt utviklet veldig nye bildediagnostikk som er utrolig spennende. For man kan ta bilder av levende mennesker når de tar rusmidler og se hva som skjer i hjernen. Dette er ikke blitt mulig før. Så det har man gjort her. Jeg vet ikke om vi får noe bilder her. Nei, jo, det er bilder. Hvis jeg ser dette her i hjernen, hvordan ser jeg? Litt svagt. Da er det hjernestammen, ikke sant? Dette er foran, og dette er bak. Når man da gir... dette er jo vanlige mennesker helt drømmende livet. De har aldri prøvd å smyte før. Det er første gang vi får en dosomorfin. I dette tilfellet en dosomorfin og en dosomorfin. Det er veldig små doser. Det er ikke farlig.
Det er en teknikk som viser forandringer i hjerneaktivitet. Det vil si at det som aktiviteten i hjernen øker, så blir jo da... Den type bilder, den fanger forandringer i hjerneaktivitet. Det vil si at det som hjerneaktivitet øker, så blir jo rødt signal, og det som hjerneaktivitet synker, så blir jo da noe blå signal. Så hvis dere ser på den, de to bildene på morfin og kokain, og så legger merke til hvor disse brykene står, ikke sant? Her er jo noen områder i hjernen, dette er morfin. Her er noen områder i hjernen som er blå, det vil si det er dempet, det er mindre aktivitet, og det ligger her i hjernebarken, over det hele hjernebarken, og frontalveren av hjernen. Det er det mest avanserte området av hjernen. Og dette er i samsvar med at morfin er et dempende stoff. Hvis dere ser på samme steder på kokain, så ser dere at de prikkene, noen av de er jo felles, men de er røde. Det er økt aktivitet. Og det er samsvar med at kokain er et stimulerende stoff. Men hvis vi ser i mesolimbisk system som ligger her mot den her, så ser vi noe her, den prikken her, en A, det står nei. Jeg skal bruke pill. Hvis dere ser på den en A-merket, det står for nukleus. Og det er midt i mesolimbiske systemet. Og det er noe vi mener her med både belønning og med motivasjon. Og hvis dere ser og sammenligner disse bildene, så er jo aktivitet i nukleus på begge. Så akkurat på det punktet så er det jo de like, de skiller seg ikke. Og det er flere andre steder som også liker i mesolimbiske området som har lik aktivering. Litt kort om hva som neurobiologene har sett. Neurobiologene har ikke vært så veldig interessert i avhengighet for de siste 15 år. Og til å begynne så var liksom den positive forsterkningsteorien som var det rådende, og det er jo det er bare å spørre deg om det er rosmiddel, er noe godt, og er noe godt så vil jo folk gjenta det. Veldig avansert, men sånn var det. Rosmiddel er godt, du får virke gode ting for å bruke rosmiddel. Men det er jo selvfølgelig kommet til å kjempe det bort for å forklare at folk da går fra sine barn og fra sine jobber og trekker tilbake for å få seg god del i. Etter hvert så kommer man til det med negativforsterkning, at det var også en grunn. Og det er også ikke så særlig avansert, det er at negativforsterkning kommer på. Det er at av det som man har en abstinens, så er jo da, så hjelper det med å ta rosmiddel, og at det som da er en grunn til å ta rosmiddel. Og det er jo selvsagt. Men heller ikke det forklarer så veldig mye av de store konsekvenser som avhengighet kan ha på senkelte individer. Det er noen flere teorier innimellom her. Den begynner nå etter hvert å bli veldig mye forskning på det biologiske side. Og den første teorien som skiller seg litt sånn helt fra de to andre, det er sensitivitetsteori, som jeg skal forklare dere litt. Det betyr på ingen måte at ikke de andre teoriene er sanne, det er absolutt sanne, men etter vår syn så er det jo litt også utilstrekkelige. Greit. Vi går tilbake til det mesolimbiske system, midt i hjernen. Det er et område i hjernen som ikke er av de smarteste, holdt på å si. Det er ikke noe av de nyeste.
Dette tar seg av emosjoner, dette tar seg av veldig primære, dette tar seg av hukommelse, dette tar seg av aggressivitet, dette som er mer primære, primære funksjoner, og belønning. Og hvis vi går og ser litt på det, så er det to strukturer der som er sentrale. Den ene heter nukleosakumbum, så det er den som lysner rødt av, og den andre er ventral til mental område. Det er andre områder som har viktige selvfølgelige, men skal jeg konsentrere meg på disse områdene. Hva er det vi gjør? Det vi mener vi gjør, det er belønningssystemet, som vi kaller det. Den ene er at de gir jo umiddelbart belønning. Det vi engelsk med kaller liking, hvis du liker det, det er noe godt. Men samtidig, og helt uavhengig av det, men samtidig, så gir det en motivasjon til å gjenta handlingen. Og det tror vi det er det mest sentrale her. Og det er det engelskene kaller wanting. Det vil si at du ønsker deg det du har nettopp fått. Det er noe som er for meg helt uavhengig, og det var en av de milepælene på en måte i avhengighetsteorien, der man klarte å vise at disse to fenomenene er totalt de kan skilles helt. Så du trenger ikke å ha noe som du liker, men du kan jo stimulere den trangen til å ønske deg noe. Og det er noe av det mest spennende som har skjedd. Men hvorfor har vi dette her i hjernen da? Vi må liksom tenke litt. Hvorfor har vi det? Det som det kommer, som det blir født et barn, så har jo ikke barnet feiling på hva som trengs for å overleve i det hele tatt. Et barn begynner å få stimuli utenfra, det er jo berøring, det er jo lys, det er jo varme, alt mulig. Og har jo også naturlig bevegelse, så barnet begynner å sprelle ut beina. Og plutselig så kommer barnet bort til en punkt, og så begynner å suge. Og det er veldig viktig, og det er mye viktigere å sprelle ut beina, ikke sant? Og hvem skal fortelle babyen at du spiller med beina mindre viktig enn å suge fort? Og det er akkurat det systemet her. Det systemet i hjernen skal fyre av ved naturlig stimuli som er viktig for artens overlevelse. Og det er noe av. Prikke, sosial interaksjon, etter hvert, sex og omsorg for sitt eget art. Det er motiverende trekk også, som er helt nødvendig for artens overlevelse. Så at den babyen får beskjed om hva som er viktig å foreta seg, er et veldig kraftfull signal. Den må være veldig kraftig. Den babyen må ikke være sint at det har gått, men må være veldig motivert til å gjenta den handling som har ført til at han får til en pop. Og dette er veldig viktig å velge sånn. Man må både huske veldig godt, og være motivert til å gjenta alle de handlinger som førte til at du fikk noe godt. Og det er noe, i tillegg til motivasjon, det er noe veldig, veldig viktig her som engelskmenn kaller incentive statement, og det betyr egentlig stempling av betydning. Du stempler en handling som betydningsfull, livsviktig, rett og slett. Det er veldig gratis ting. I tillegg så har vi andre områder i hjernen som etter hvert skal bygge seg og demper våre mer omodne deler av hjernen. Så prefrontal cortex er det en del av hjernen som da passer på at vi ikke skal helt av. Det er en del av hjernen som sier ja, sex er veldig godt, og det er veldig nødvendig, men nå må du gjøre noe annet. Ja? Så det er veldig viktig, og det er viktig det har vært med alder, i varierende grad hos individer, men i barn på så er det veldig viktig. Det skal jeg også snakke om, og det blir veldig sentralt også i avhengighetsutvikling etter hvert. Nå har man gått mulig når man er voksen, eller når man blir ungdom, så synes jeg det er litt spennende da, å prøve rusmidler. Så en salg babyen har begynt å investere, og hva skjer da? Det skjer at akkurat på samme sted i hjernen hvor han fikk de viktige beskjed om hva som lønner seg, så får han deg direkte, og det er også veldig viktig, et sånt direkte kjemisk utvikling av akkurat den delen av hjernen. Og jeg sier at det er viktig at det er direkte kjemisk, for det vanligvis de naturlige stimuli som sex og mat og drikke og dette her, de kommer gjennom sansene. Og det er på en måte en viss dempning, sansen får beskjedene på hjernen på en måte, på en litt mer dempet måte, mens den kjemiske tilgang til den senteret er helt uten noe form for dempning. Det går jo rett på, og stimuli på akkurat det området er veldig mye kraftigere enn naturlig stimuli. Og det er en av de problemene som vi kommer til å se. Og det er klart at det som man har sett, det er at på akkurat den delen av hjernen så finner vi reseptorer, dvs. Mottakerstasjoner, for de fleste kjente rusmidler.
Det er mot aggressasjoner hvis dere ser rundt omkring. Det er for morfin. Jeg tør ikke å peke her. Det er for morfin og for alkohol. For jeg skal slippe kokain. Alle ligger rimelig nærheten til nervesenteret her. Og de har da en direkte, mer eller mindre direkte innflytelse på neurotransmisjon på akkurat den nivåen. Og det igjen vil føre til to fenomener som er helt som går helt hver for seg. Den ene er liking, også at det er godt, at det er en belønning, det er en rus på en måte i den forstand at det er godt. Og motivasjon og betydning. Og den er etter vår syn viktig. At den rusmiddel, når den slår der, den øker motivasjonen for hjelp av du er uavhengig av om du synes det er godt eller ikke godt. Og hva skjer med prefrontalkortex da? Og det er også ganske nytt. Altså, man har sett, man trodde først at man har jo visst lenge at folk som ruser seg er impulsive. Men det som man har sett i de siste årene, er at når man gir rusmiljøer til rotter, rotter er jo ganske mye enklere enn de, så er det ganske fint å studere sånn sett, for det har jo ikke så mange meninger om ting. Så når man gir markedet til rotter, så har man sett at det blir mer impulsive. De foretrekker umiddelbare belønning fremfor å utsette til en større belønningsevne. Så det er noe som også er nytt, at den bremse som vi har i frontal cortex, den blir mindre. Som en konsekvens av rosinntak. Litt mer om disse to fenomenene, wanting og liking, eller motivasjon og belønning. De to oppfører seg helt annerledes når det gjelder neurobiologiske prosesser. Og det er også veldig spennende, og det er kjærlig den nye sensitiseringsteorien. Og den teorien sier at, og det er visst, det ligger veldig mye forskning bak dette her, man har sett at når det gjelder liking, hvis dere ser de søylene, de blå søylene representerer da belønning. Og den linjen nede, det er jo hvor mange ganger du bruker rusmiddel. Du begynner å bruke rusmiddel en gang, og bruker du da mange ganger antall eksposisjoner til rusmiddel. Så det som er best kjent på alle vært borte, det er at rusmiddel har mindre god effekt, desto mer du bruker det, vanlig toleranse. Og det er det jo den blå følelsen som kan representere. Desto mer du bruker det, så mindre glede du får av det. Men det som er mindre kjent, det er at det motsatte fenomenet også skjer samtidig. Og det motsatte fenomenet av toleranse, det kaller vi for sensitisering. Det betyr at hver gang du bruker rusmiddel, så får du mer effekt enn det du hadde forrige gang. Og det er noe som ses ved, veldig typisk ved fenorerende rusmidler, er veldig lett å følge på, mens med andre rusmidler er vanskeligere. Men akkurat på det med ønske om å innta stopp, så ser man det at det er en sensitiseringseffekt. Det står flere ganger du bruker stopp, og det skjer egentlig fra gang 1. Det er liksom det rådte fra første gang. At desto flere ganger du bruker rosemiddel, desto mer motivasjon mot å bruke rosemiddel utvikler seg. Og det som er også vanskelig med sensitisering, det er at den tapper seg veldig sakte. Toleranse tapper seg egentlig ganske fort, hvis du da slutter å bruke rosemiddel. Det er jo sin, hvis du er her og har vært så heldig at du har sluttet å bruke rosemiddel en periode, så vil at toleranse tappe seg fort i løpet av en uke eller kanskje to uker, så får du igjen glede av små doser rusmiddel. Det er jo egentlig at foran. Men sensitisering, den tar det samme mye saktere. Slik at selv om du har vært rusfri i flere måneder av et år, så kan det hende at når du da bruker rusmiddel igjen, så får du en kjempetrang til å fortsette å bruke det. Og det er sånn kjent fenomen blant dere, ikke sant? Det er en veldig sen tilbakefall som er liksom vanskelig å forstå. Det er ikke noe stimens, det er liksom folk har kommet over det verste, og så hoppa. Så kommer de tilbake og bruker det. Så det er kanskje det styrke i denne teorien. Det har vært en teori, men det er kanskje styrke i denne teorien, at den er jo i stand til å forklare den sen tilbakefall som er så på fallet for avhengighet, og så sentral avhengighet i avhengighetsproblematikken. Går litt tilbake til impulsivitet, for det er noe som har forsket veldig mye nå i det siste. Og det som jeg har sagt om rusmiddel i seg selv på impulsivitet, det er klart at man har jo da ment at også det er en selektering av impulsive individer som blir avhengige, og det kan godt hende, så det er jo ikke noe kontradiktor som gjør det. Det kan godt hende at mer impulsive individer blir selektert til å bli avhengige, men dog
så er det jo ikke til at bruk av rusmidler øker intensiviteten. Og man har jo sett at i frontal, dette er frontallinjen av hjernen som tar seg av, og man har sett også at det er to forskjellige steder hvor straff og belønning håndteres i hjernen, og de er forskjellige steder. Og det som er litt spennende, det er at man har sett at at det er avveien mellom fordeler og ulemper som er hos alle. Det skal vise dere. Dette her er et test som har utviklet for å fange deficits i frontal hjernen. Det er jo folk som har sykdommer i frontal hjernen, kanskje tumores eller andre ting i frontal hjernen, som har jo defekter som har tidligvis over frontallappen. Så dette er jo bygget egentlig for å fange opp disse defekter i frontallappen, men man har sett at det er veldig påfallende hvordan det virker for rusmisbrukere. Hvis dere ser på den akse, dette er jo kort, det er spill. Og det er to typer kort, noen har blå, noen har grønne, eller det er to forskjellige farger. Og så kan du satse poeng, eller penger da, kan du satse poenget på hvilket kort du vil. Og du får ingen instruksjoner i hele tatt. Så når du har mennesker, den ene kortstokken, den vinner du veldig mye. Tre minutter, Den ene kortstokken, du kan vinne veldig mye, men så kan du tape altså veldig mye. Og den nettogevinst er minus, så du går i minus etter hvert. Mens den andre kortstokken gir moderate gevinster eller små gevinster, men du taper veldig lite, så den totale gevinsten er positiv, ikke sant? Normale mennesker, dette er jo lykkelig, de spiller 100 ganger, sant? De satser 100 ganger. Normale mennesker skjønner jo fort hvor den rette folk er, ikke sant? Så de ser tap på gevinst, og begynner med å tape litt, og så er det jo tap, ikke sant? Det er poeng. Tape litt, og så kommer det seg, og så blir det jo stabil. De skjønner jo saken, og så blir det sånn stabil gevinst. Og det er personer med frontale effekter i frontallappen. De skjønner ingenting. Absolutt ingenting. De taper og taper og taper. Og de ser at de taper, og de kommer til å gjøse, nå taper jeg. Og så er liksom ingen evne til å sette disse tingene sammen. Og dette er rusmisbrukere. Dette er form av avhengighetsproblemer uten, altså i eldre tilstand. Folk med avhengighetsproblemer har et problem med å håndtere tap. Ikke gevinst, men tap. Det er også litt spesielt. For de reagerer veldig bra på belønning, men de skjønner overhovedet ikke straff eller tap som er utrett i samme område. Og de har veldig problemer med å sette disse to mot hverandre. Nå skylder meg litt. Langtidseffekter knyttet til utvikling av toleranse til belønning vil føre til at for rusmiddel får de lavere belønning. Det er jo neppe noe stort problem, men for naturlig stimuli blir også lavere belønning, og det er et problem. Fordi naturlig stimuli blir mindre verdsatt som gleder på en måte. I hvile så har vi noe lavere stemningsleie enn normalt. Den sensitisering av motivasjon vil jo også gi en økt subjektiv betjening av det å ta rusmidler, og alt som følger det å innta rusmidler, og så vil gi en lavere subjektiv betjening av alt annet, fra at jeg har avkommet for eksempel, eller bakgrunn og handelsutninger. Så det kommer til å bli nettivisert. Og craving, som er det egentlig fenomenet som definerer kanskje best avhengighet, den trangen til å innta stoff, som kan oppstå ved eksponering til omgivelsene, til venner som de pleier å omgå seg eller annet. Så, konklusjon. Etter gjentatt rusmiddelbruk så blir jo defekter i flere områder av hjernen. På frontalsiden tap av gevinstvurdering, feilkontroll, økt impulsivitet. Du foretrekker kortere gevinst fremfor å vente og få en gevinst som er større i fremtiden. Det er ekstremt viktig for rehabilitering. Glede og motivasjon kan vi snakke nå. Innlæring. Så vi pleier å si at avhengighet er en rusmiddel fremkalt feillæring, for dette her må læring, ikke sant? Dette her må læring, så læring er jo veldig, veldig viktig også i den sammenhengen. Og vi kan se at den læring som foregår ved avhengighet er akkurat den samme som den foregår ved hvilken som helst annen læring. Når du da lærer å sykle, så gjentar du ting mange ganger, og man sier at den læring går egentlig av selv å modifisere seg, selv om det forandrer seg når du lærer, ellers så vil du ikke akkurat huske noe. Så det er en forandring i cellene, cellene utvikler, de forandrer seg også i formen, så
Slik at når du har lært det, så har jo cellene fått noen andre konjunksjoner og andre læringer. Og den læring, det er mye som vi kan se i neuronene, det er jo samme som utenforhetsen av læring, men det er fysisk forandringer, både inni cellen, i signalsokkulasjon i cellene, men også i formen og konjunksjonene til disse cellene i hjernen. Vi har funnet mange gener som forandrer sin funksjon etter ved rusmiddelavhengighet, men man vet ikke hvor mange disse gener er helt sentrale for avhengighet. Der gjenstår veldig mye. Disse genforandringer er langvarige, men de er nede permanente. Og jeg vil bare slutte med å si at neurobiologi er ikke noe statisk fenomen. Det står ikke noe i hodet og fyrer, altså. Det er noe som da utvikler seg med oss hele veien, utvikler seg med våre erfaringer, og våre erfaringer er i stand til å modifisere alle disse signalsubstanser i hjernen like mye som rusmidler eller legemidler er. Så det er ikke noe som står der og ikke kan gjøre noe med på ingen måte. Så jeg vil bare si det at neurobiologi er, at en neurobiologisk forklaring er ikke en deterministisk biologisk forklaring i det hele tatt. Det var å belyse en helt annen side av samfunnet. Og jeg vet at det er det meste av dere er mest opptatt av å snakke om hjernen fra utsiden, og neurobiologene er mest opptatt av å se hjernen på innsiden. Men vi snakker om det.